selve grepet rundt stikkene selvfølgelig viktig. Det to forskjellige måter å holde trommestikker på, sånn grovt sett, og det det som vi på fint kaller for matched grip, som ser sånn ut. Og vi holder begge stikkene likt. Og så har vi det som heter traditional grip, hvor vi holder venstre hånda litt annerledes. Så jeg begynte å lære å spille traditional grip, og det vel det jeg bruker mest, ja, det meste av tiden bruker jeg det. Jeg bytter over til matched hvis jeg føler for det, rett og slett. Spesielt kanskje om jeg spiller en pop-rock sammenheng, og jeg trenger litt store backbeats gjennom en hel sang, for eksempel, så switcher jeg ofte til det. Men stort sett blir det traditional grepet. Igjen det viktig at grepet komfortabelt, ikke krampaktig, det veldig viktig. Ikke grip stikkene sånn at du får muskelkramper og sånne ting. Det som et veldig bra, en veldig bra greie å se på høyre hånda på stikket, at det skal være et opprom, et mellomrom mellom tommel og pekefinger. I det vi kniper igjen der, så strammer vi hele hånda og hele armen oppover, og da får vi heller ikke noe fleksibilitet i hverken grep eller i håndleddet. Og håndleddet utrolig viktig. Håndleddet må være helt løst. Måten du kan sjekke håndleddet på, hvordan det skal være, rett og slett igjen, bare legge hånda på padden eller på skarptromma, og rett og slett bare løfte armen, da skal håndleddet henge igjen på den måten der. Det skal ikke være stivt sånn, og det veldig viktig å bruke håndleddet begge veier, både ned og opp, ikke bare opp, det vil si, ikke bare bli spillende sånn, men løst og fleksibelt. Det samme med grepet inni hånda, at ikke vi kniper til for mye foran her, men at grepet rett og slett litt lenger inn i hånda her. Da får vi et løsere grep som gir mer lyd og en mye mer behagelig måte å spille på. Samme gjelder for venstre hånd, at vi har et grep her, men det også veldig løst og fleksibelt her inne. Ikke tight til og knip rundt stikka, for da får vi trøbbel i armen igjen.